Oi, kommer banan. Ja, men kommer banan, banan. What? What the fuck? Ape banan. Okay, det siste jeg setter på den. De går tilbake. Ja. Det er ikke jeg som skal på oss. Nei, men da løper han rundt. What? Jeg kan med på den kortet. Jeg har apebil. Nei, jeg skal bare flashe meg selv som en gris. No. Skal ikke inn det. Sett på. Ja. Høyre. En kois. Pet. En topp. Avslutter det? Det klør dere. Ja, det klør. Siste kommer vi sett på. Hva sa du, Rjol? Det var Ben Rutla. Det var Dolphy. Det var oss her. Ha det dropple. Sitt. En midt på seg. Gå, gå, gå. Bra. Sitt ny boks, ny boks. Han står topp boksen her. Hallo? Jeg har ikke hittet han. Low skilled, ja. Pent! Jeg hadde ikke så mye skudd igjen. Jeg hadde ikke helt oversikt på skuddet. Vil ikke ha den med gule hvis du er gire. Gule? Ja, gul. Steps up mitt. Throwing flashbang. Fy, den trodde han fyr. Det var det sånn. Ha det her. Det er dårlig. Ha 10 sekunder liksom. Ja, vi har den. Ha, rikker du ikke? Nice. Det er så pent, Len. Ja, jeg skal bare bombe sånn 17 AWP-skudd i forvei. Bare for å få det sånn. Bare for å øke spenningen. Det er det som er det pointet. Synes jeg hørte han. Åh, han knirker der. Jo. Han 10 skudder. Ja, midt i bit. Yay! Supreme, you know it! Er vi samme skill da, Glenn? Er vi like gode da, Glenn? Åh, keeperen den. Ja, du går til å bli glad for meg, alt. Lett.